Culture Bus. I'm Roy Jacobsen, living in Norway, and I'm reading Jura Mikael, Sørgmodig og Slu, in Norwegian. Sørgmodig og slu har du lært deg å snappe litt kjærlighet fra verden. Du formar mjuke ord med din tilgjorda og skamløse røysta. Og småkjeltringen her oppe på kroppen dukker det opp, forskremt hårvekst på steder som vittner om hva som I vente. Huden din det ytterste hudlaget, utenpå alt som noen gang har skjedd. Når jeg kjærtegner deg om natta, det kriger og urtidskonger, jeg kjærtegner, og hele folkeslag vandrende etter fredelig hvilende. Jeg holder hånda di, og hånda di holder et lommetørkle, som holder tårene fast, saltet over alle salt.